Hallo, folkens. Patino Gaming her med Super Ultra Mega Lag. Og jeg elsker det. Og der kommer den ridende testassen med Makin HD. Daran, daran. Hvordan slo du så hardt? You're wild. Ja, men vi er tilbake, folkens. Så dere lurer seg på hvorfor vi er her med en plott, en ridende sass med gull armor og Makin HD som rir på den. Og et stort, gigantisk hus. Vel, Makin, det kan du sikkert forklare. Jo. Ja, Stein Odin, som jeg tipper noen her kanskje vet hvem er en norsk YouTuber, nesten 9000 subs nå. Han har startet en cyber hvor han slipper inn YouTuber med en x antall amount subs. Han slapper inn meg fordi jeg er så kul. Og nå fikk jeg inn Patino. Oh yeah. Som dere burde være glad for at det kommer til å bli en cyber som dere kommer til å være glad for at Patino er på. Valgte du bare denne plotten her, eller fikk sass til han du kunne ta den? Ja, jeg fikk den. Han sa at jeg kunne ta den. Gjorde du det? Jep. Nei, hest ikke sikk. Hva faen driver du med? Hæ? Hesten min. Nei. Filmen nu. Så for dere ikke vet det, så er det her Shadow Well. Og jeg vil helst ikke ha noen forespørsler om å komme på serveren. For det er ikke jeg som er igjen, og det er ikke... Jeg kan ikke bare få... Hvis jeg absolutt har lyst til å komme inn. Ja, så kan man betale for å komme seg inn. Jep, der. MosenEdgeIn.com. Jeg har sett beskrivelsen. Nei, jo, linken i beskrivelsen hvis du vil. Og så kan du sikkert møte oss hvis du har lyst til å komme inn. Selvfølgelig så er det ikke den billigste prisen, men... det er ganske ja, så mye... Ja, det er ganske server. Ja. Men. Hvis du er en hardcore Minecraft-gamer som liker å spille med andre folk, så er det en perfekt server for deg. Og du vil... Ja, det er ofte 3-4 folk på en tid nå. Ja. Hyggelig, alle sammen. Ja, ja, ja. Godt smil og godt engasjement på hverandre. Ok. Det er ikke noe mat, tror jeg. Jeg døver liksom det. Åh, herregud. Stian har blitt særlig på giser og sånn. Ikke stresset og sånn. Herregud, du redder livet mitt nå. Ja, du graver under en annen plott. Siden jeg ikke vet hvem det er som bodde der, så bryr jeg meg ikke. Vær så god. Takk. Så, ja. Si hva jeg skal lage. Jeg har jo den lille plotten her som jeg kan lage ting på, og bygge den så høy som bare overhovedet mulig. Og lage syke ting. Så, si noe jeg kan lage. For eksempel en maskin, eller en liten lekehus, eller et eller annet. Hvorfor kan jeg ikke ta den blokken? Hva står det på nå? Ingenting. Ah, ja, jeg fikk den ned. Merkelig. Okay. Så må dere alle sammen besøke Makin HD sin kanal, for at han er jo en smekse kar som vil bli stor. Ja, ja. Selvfølgelig. Ja, alle vil bli stor. Skal vi sette opp et tema her, så ikke videoen blir så utrolig kjedelig? Ja. Ja. Hva er din plan, egentlig, hvis du liksom... Ja, vi kan jo snakke om Payday 2 i morgen. Ja, faen. Yes. I morgen, eller altså, ja, i morgen når vi rekorder dette da, så kommer dagen etter vi rekorder dette. Så kommer Payday 2, 13. august 2013. Ja. Det er for noe jeg og Patino i hvert fall, ser vi mye frem til. Vi kommer til å være en av de første hele verden som rønner spill, ikke sant? I hele verden, folkens. I hele verden. Vi har begge forholds nedlastet nå. Jep. Så vi er klare til å lunsj klokka 7, var det ikke? Jo, klokka 7, og så poster vi det mest sannsynlig klokka 8 hvis jeg er en rask og flink redigerer og klarer å gjøre ting her. Så kommer det Payday 2. Videoen blir på nøyaktig 30 minutter, lol. Fordi, ja, 30 minutter er en fin tid. Nå er det første missioner til etasje. Ja. Jeg får betaen, dyr. Ja, ok, en episode er en mission, det gir kanskje litt mening. Ja, og så skal vi faktisk gjøre det for første gang, så... Ja, det blir spennende. Det blir det. Vet du hva betaen ser ut som, så ser det ut som det blir overbra grafikk, da. Ja, det blir det selvfølgelig. Og så... ja, det blir jo helt suverent. Vi vil selvfølgelig ha feedback på serveren, og hva dere syns. Altså, her ser du, her er min plot.
Der er Stan Lodi sin plot. Der er en eller annen dude sin plot. Makin, hvor er din plot da? Vi går og ser på den. Jo. Skal jeg se på min plot? Ja. Har du lyst til å se? Ja! Da! Det der er! Ja, det er min plot. Åh, hvor fin den er. Her har du gruva og vann og jord og herregud. Ja, jeg hadde litt tids på den plotten her da. Ja. Men den var allerede fylt ut, selv som ble for stygg. Det var for mye jobb å fjerne dørten. Hæ? Så. Det var så mye jobb å fjerne dørten igjen, så jeg bare... Nei, jeg tror jeg skal ha dørt bare for å samle sånn weed og greier. Ja, men jeg kommer faktisk til å puste dørt der etter hva planen min er, så... Det har ikke blitt smeksius. Ja. Selvfølgelig. Så, I morgen er det tirsdag, så mest sannsynlig kommer Spore på onsdag. Vi tar posten her i dag. Og ja, det er vel egentlig de tre neste dagene. I dag blir det Minecraft, i morgen blir det Payday 2, og så kommer Spore. Og mest sannsynlig på torsdag, så kommer det kanskje en COD-video. Kanskje. Er Spore bra? Ja, det er litt bra faktisk. Men det er bare for at du kan lage egne ting. Men har ikke du kodd maken? Har ikke du Black Ops? Jo, to. Ja, da var... Da blir du selvfølgelig med, mann. På torsdag, hvis du fortsatt er der. Klar for meg å se sånn 1.30 i stats, liksom. Jeg har spilt med noen dudes i dag på Black Ops, men det gikk ikke helt bra. Vi spilte opp til 100. På Team Deathmatch. 100 på Team Deathmatch. Jep. Altså, nei, altså, opp til 100 kills. Altså... På Team Deathmatch. Ja, vi var 2 mot 2. Private match. Åh, ok. Ja, da forstår jeg. Ok. Jep. Greit. Ja. Så det er egentlig det vi sier. Alt kommer til å stå i beskrivelsen mest sannsynlig hvis du er alt for lat for å se videoen. Eller hvis du... Eller hvis bare, du... Eller bare hvis du fant ut at det er fuck dette. Ja. Hashtag, jeg går eller bare spiller av meg selv, liksom. Ja, akkurat. Sant? Altså, hvis du føler at... Nei, jeg gir ikke fordi at det, altså, videoen er for lang, sant? Men altså, hvis du føler å se denne videoen, da er du en råkul person. Og da, altså, da synes jeg at du burde få en kjeks, en diamant, litt melk, sukker, brus, potetgull, pannekake og alt sånne ting. Også hellige, guds vann. Ja. Ok. Ja. Så jeg sier egentlig bare takk for at du så videoen. Jeg vet at den kanskje var litt kort, men det her er jo første episode. Du kan ikke forvente for mye av en liten minimoise som Patino. Nei. Ja, men da avslutter jeg for jeg, folkens. Yep. Vi ses igjen så fort som mulig. Yep. Ha det bra. Ha det bra.